Vi her i Mechelen, og vi har fått introdusert et nytt merke som heter Kentucky Horse Boots. Det noe som nytt, som noe som annerledes enn vanlig sånne boots og belegg. Det som spesielt, det at det ligger et produkt som ligger inne, som ligger langs scenen, som gjør at det beskytter når de da treffer. Det en slags gelé. Nå som du ser nå, så trykker jeg, så den helt, helt myk. Og det som en sånn, ja, geléball. Og så kan jeg ta den på hånda mi, og så skal jeg slå så hardt jeg klarer med den her. Om det gjør vondt eller ikke, for å se. Det samme som vil skje med en hest treffer bakbeinet på forhånd. Ingenting, kjente jeg. Og det som det at jeg kan hardere du slår, hvor hardere blir denne gummen, men når jeg tar den av og trykker mindre trykker, hvor mykere er. Og det det som gjør det fantastisk, for det behagelig for det å bevege seg med den, men da når de treffer, så gjør det ikke vondt. De har det inne i kopper. Det ligger inne i denne koppen her. Her ligger den som beskyttelse, akkurat samme måte. Du kan slå så hardt du vil, og du kjenner absolutt ingenting. Vis på kneet. Vis på kneet. Og så har vi eskadronen. Nei. Jeg kan legge den så hardt jeg vil ned, og jeg kan slå. Og det ingen, jeg kjenner ingen litt. Og så vi har brøkken. Som her. Hvis du ser her, så det en spesiell skinne som ligger her. Som gjør som den samme geléklumpen som ligger inni her. Og den helt myk, fleksibel og behagelig for resten av. Men når du slår her, så det ingen følelsesplikt, som veldig, veldig bra. Vi har, det mange forskjellige produkter fra Kentucky. De har både klemme bakhetsplegg, paddock og handwalk boots.